Over fjerdeparten av all dyrka jord i landet vårt nytter vi til korndyrking, og fjerdeparten av kornet er kveite og rug. Vi dyrker sjølve halvparten av det kornet landet trenger. Med sjølbinder går kornskuren snøkt og greit. Halvparten av kornvidda vår er havreåker. Vi dyrker til vanlig nok havre til eget bruk. Alle må være med. Avlsoksen kan brukes til kornkjøring. Han har bare godt av å røre på seg. Det er bratt opp i Gudbrandsdalen, men kornet trivs. Her høver det godt med bygdyrking. Fjerdeparten av kornvidda i landet er byggåker. På Sørlandet og Vestlandet har korndyrkinga mindre å si, men Jæren er et unntak. Litt korndyrking har vi òg i fjord- og fjellbygdene. Moderne maskiner må takast i bruk. En slik skurtresker kan gjøre stort og godt arbeid mange steder i landet vårt. Enda Noreg har gode vilkår for plantedyrking og et stort husdyrhald, har vi for lite av både korn og fôr, og store mengder med korn og kraftfôr må de forføres inn. Fra båten blir kornet gjennom pneumatisk lossing ført over i kornsiloer, og senere sendt ut over hele landet til mat og fôr. Korndyrkinga gjev oss kvart år i kring 600 000 tonn halm. Det er ei stor oppgåve å nytte denne halmen best mogleg. Halmen er tørrstoffrik og energirik. I halmen finnes det de for store mengder med næring som venter på å bli bedre nytta. Her sanker en opp halm etter skurtresking. Thank you.
men halmen òg svært trevlerik og tungmeltelig, og tørr halm et ringt fôr. Dyra liker heller ikke tørr halm, og derfor det ofte uråd å fôre all halmen. Mykje halm blir nytta berre til strøy. Har ein ikkje annan utveg, brenner ein halmen. Granskarane arbeider stendig med å finne nye framgangsmåter til å nytte fôret betre. Dei har òg arbeidt med halmen. Gjennom forsøk det fastslått at næringa i halm blir svært godt nytta om halmen blir luta. Dette et lite gardsanlegg for luting av halm. En lutar halmen i høvelig store kar, helst av betong. En elektrisk pumpe får luta til å sirkulere gjennom halmen, og etter lutinga pumpar en luta over i neste kar. Lutekara må ha avløp til kloakk for brukt lut og vaske vatten. En sil av perforert plate hindrar at pumpa og røyrene går tett. Vi skal nå se hvordan lutinga av halm går for seg. Først blir halmen fylt i lutekaret og trakka godt sammen. Her halmen hakka, men en kan like godt lute heil halm. Nokre bord eller en lem held halmen på plass i lutekaret. Det kaustiksoda en nytter til luting av halm. Men en må være varsam, for kaustiksoda giftig og brenner både klede og hud. Til kvart 100 kilo halm går det med jamt over 80 kilo kaustiksoda. Luta lager en lettvint. En legger bare kaustiksoda i en kasse og pumpar vatten over. Vassmengda må være 9 ganger halmvekta når en lutar hakka halm, og omlag 50% mer når en lutar heil halm. Sodan løses etter hvert i vattnet. Han sirkulerer gjennom halmen,
ut i botten av karret, gjennom pumpa og inn på toppen av karret. Denne filmen syner prinsippet for et anlegg med to lutekar. Med pumpa, noen røyrer og kraner styrer en luta dit en vil. Når halmen er luta ferdig, blir den brukte luta pumpa over i kar 2 og vært brukt om at der. Når så lutinga er ferdig, blir luta pumpa tilbake til kar 1, eller en tømmer hun i kloakken dersom hun er brukt lenge nok. Halmen bør lutes om lag ett døger. Etterpå må han vaskes nøytral med vatten. Vaskingen må gjøres godt, og det trengs myke vatten. Etter vaskingen er halmen ferdig til fôring. Halm som er godt lutet skal være løs i fibrene, lett å vri av og lett å treble opp. Gasanlegget har oftest to eller tre lutekar. Her blir det lutet hel halm i et anlegg med fire kar. Det er dyretallet som avgjør hvor store lutekarer må være. En bør rekne med 20-25 kilo til hver hest på dagen. ...15 kilo til hver ku på dagen. ...10-15 kilo til hvert ungfe om dagen. Og om lag 3 kilo til hver sau eller hver geit på dagen. Disse taler galt hakka halm. Dette er et luteanlegg under bygging. Det skal gi nok lute halm til 30-40 kyr. En kan også bygge store luteanlegg for en hel bygd eller en grend. Her kommer en med halmlast til et slikt fellesanlegg. Framgangsmåten ved lutinga er den samme her som ved gasanlegget. Dette anlegget har 8 lutekar, og hvert av disse har 12-13 kubikkmeter rominnhalm. Her kan en lute 4 tonn halm om dagen. Thank you.
Lutinga blir gjennomført kontinuerlig fra dag til dag. Når en kjører halm til anlegget, får en luta halm med seg heimat. Luting av halm kan gjennomføres både på småbruka og de større gårdene, ved gardsanlegg eller fellesanlegg. Under lutinga blir halmen lettere meltelig og lettere å tygge. Næringa i lutehalm blir derfor godt nytta. Fôrværet øker til vel det doble, og dyra liker dette fôret. Gjennom lutinga vinner inn 300 fôreininger for hvert tonn halm. Av halmen fra 25 dekar kornåker kan en på denne måten vinne inn årsfôr til ei ku. Vi har halm i store mengder, den må vi ta vare på. Vi kan vinne inn 90-100 fôreininger for hvert dekar korn. Men skal vi få full nytte av halmen, må han lutast. Vi kan på denne måten skaffe store mengder med fôr og spare millioner kroner for landet.